Mens bilen styrtet ut for stupet, var det som vi beveget oss i sakte film. Jeg tenkte at nå var eventyret over for godt, og gjorde meg klar for sammenstøtet. Men i et siste desperat forsøk på å gjøre noe, tok Bentley tak i halskjedet som Guru hadde gitt til Murray, og brukte det i tidsmaskinen. Han reddet livene våre, men nå hadde vi ingen formening om hvor vi var på vei. Vi holdt oss fast mens bilen ble sugd gjennom ormehullet som en kork i havet. Det var ingen som visste hvor vi kom til landet. Eller desto viktigere, når. Det gikk ikke så bra. Vi hadde landet et eller annet sted, og etter utseende på omgivelsen å dømme, var vi i forhistorisk tid. Jeg ble litt bekymret da Bentley dro fram dinosaursprayen, men det var det minste problemet vårt nå. Krasjlandingen hadde skadet bilen, så tidsmaskinen fungerte ikke som den skulle. Ikke bare var det umulig å reise tilbake til Paris, men vi kunne ikke engang få tak i Dimitri over sambandet. Vi hadde heller ingen formening om hvordan Le Paradox hadde greid å utvikle sin egen tidsmaskin. Og det var skummelt nok i seg selv. Carmelita var fremdeles ganske sinna. Faktisk stormet hun vekk i raseri før vi fikk snakket sammen. Skulle gjerne hatt en sjanse til å forklare og fortelle henne hvor lei meg jeg var for at jeg hadde blandet henne inn i alt dette. Jeg prøvde å følge etter henne, men hun fyrte av et varselskudd, så jeg tenkte at det var best å la henne gå. Samtalen fikk vente, i hvert fall til hun hadde satt pistolen i hylstret. I mellomtiden bestemte vi oss for at det første vi måtte gjøre var å finne ut hvor og når vi var. Og hvordan vi skulle reparere bilen. Ellers kom vi til å måtte vende oss til å leve i hule på permanent basis. Fra asken til ildens lei. Det ser ut til at noen av delene fra tidsdrevet løsnet da vi krasjet. Du må finne de manglende komponentene så fort som mulig. Heldigvis virker den avanserte baneadministrasjonsprosessoren fremdeles, så jeg greide å kalkulere de mest sannsynlige posisjonene. Dessverre virker det som om de har landet i farlig terreng. Det ser ut til at tidstannhjulet har falt i nærheten av noen pterodaktylreir. Og det kan virke som om en av de forhistoriske pingvinene har slått loffene i tyngdekraftsinkabulatoren. De er kanskje søte, men de er skikkelig slemme. Dette blir ikke lett, Sly. Ta noen bilder av der delene ligger, så skal jeg analysere dem og legge en plan. Men vær forsiktig. Jeg tror ikke vi er de første gjestene her. Ser du bygningen oppe på fjellet der? Det virker som et slags transportbåndsystem. Definitivt ikke istidteknologi. Ta bilde av maskineriet også. Det er noe muffins her. Eller kanskje noe enda verre. Bentley, har du hørt noe fra Carmelita? Beklager, Sly. Jeg tror kanskje hun bare trenger å kjøle seg ned litt. Bare så du vet det, jeg er like bekymret for Penelope. Jeg vet det, kompis. Og vi skal få henne tilbake. Jeg lover. Huh?
bra, Sly. Det krevde ferdigheten av bildet av den fødakkylen. Ja, hva om vi kommer tilbake hit når jeg ikke ser så velsmakende ut? Perfekt, Osly. Jeg skal finne en måte å få inkabulatoren ut av de sleipe nebbene deres på. Jeg vet ikke, Benton. Disse småtassene ser ikke så ille ut, spør du meg. Nei, jeg får inn noe. Se etter en bygning som ligner på en arena. Så vi kan ta nærmere tid på. Termoregistratoren min får inn masse aktivitet der. Den er god, kompis. For morning, I go. Nei, ta et bilde av en fyr der, så kanskje vi kan identifisere ham. Ok, det er ikke snakk om at han fyren har gravd opp den blingen her omkring. Du har rett. Han er definitivt ikke fra denne tidsperioden. Hele stedet må undersøkes. Vi begynner med å finne ut hvem vi har med å gjøre. Bra jobba, Sly. Kom tilbake til skjulestedet.
trenger mer info om bjørnen. Sprekken i veggen ser ut som en perfekt inngang. Men du bør holde lav profil til vi vet hva som foregår. Hører jeg, kompis? Fremdeles ikke et ord fra Carmelita, Bentley? Slapp av, Sly. Vi hører sikkert fra henne snart. Jeg hørte at da Joe dummet seg ut, gjorde sjefen ham om til en frakk til han Le Paradox-fyren. Ja, Le Paradox er ikke bra. Jeg hørte at sist han var her, nappet han ut støttenne til en fyr, bare for morroskyld. Au da. Ja, lykke til med å imponere Chicas uten støttenne, liksom. Pass deg, Sly. Vaktene må ikke oppdage deg. Hører jeg, kompis? Jeg er glad jeg ikke er han. Det rare er at han virker så kjent. Vent, du milde manglende mellomledd. Nei, det er en forhistorisk vaskebjørn. Jeg lurer på hva han kan være. Stamfaren min? Det er det stor sjanse for. Vi må hjelpe ham. Sly, jeg har en idé. Men da må du få tak i det sabeltigerskinnet. Ikke la vaktene se deg. Jeg tar med det, Bentley. Et tigerskinn, den er god. Nei, men se hvem som har kommet på festen. Hvorfor er jeg ikke overrasket over at han er innblandet? En hulemannklubb på der. En teistolig kan lønne seg å bruke paragliden her, Sly. Malingen til den fyren her gir ikke akkurat et bedre inntrykk av ham. Rem kunsten. Ser du nøkkelen? Skal vente på at den passer til døra. Ok, på tide med litt ekte kunst. Lommetyveri. Van Gogh er ikke noe i forhold. Kom igjen, hold den svære idioten i ro. Chris, du maler ultrafett. Ser like godt ut som min ynglingsrett. Du har nøkkelen. Stikk og hent tigerskinnet. Strålende, Sly. Nå må du hente tigerskinnet. Ikke helt min farge, men det får duge. Bra greier, Sly. Kom deg av våre. Fabelaktig, Sly. Sabeltigerskinnet er akkurat det vi trenger. Hvis jeg husker, prøv å hoppe over der borte. Hold inne R2-knappen for å sikte. Så trykker du på X-knappen for å hoppe. Thank you.
opp, ellers får du deg til rapp! Gris tuller ikke, jeg kommer til å klikke! Nå snakker vi! Her har du! Nå vil jeg snakke med sjefen din om varene, hvis de er greit. Det er vaktene på pidestallene som holder ham igjen, Fly. Tar du dem, skulle han slippe løs. Ser enkelt nok ut. Vær forsiktig, Sly. Hvis du blir tatt, får du ham aldri ut herfra. Dette er en perfekt situasjon for syklonslaget. Sikker på at jeg ser likheten, men jeg tar det på ordet, Bentley. Hei, stor gutt. Hva sier du? Skal vi stikke herfra? Ja, egentlig ikke. Vi har aldri møtt hverandre. Men en pålitelig kilde sier at vi er i fjern slekt. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Det er fantastisk å møte deg. Hva heter du? Jeg heter Sly. Sly Cooper. Hva heter du? Ok. Hva om jeg bare kaller deg Bob? Han har rett, Sly. Dere burde komme dere unna før det dukker opp flere vakter. Kom denne veien! Ok, vi gjør det på din måte.